Først og fremst er jeg utrolig stolt at jeg skal fortsette i klubben her i tre år til, og fortsette det gode vi har bygd på nå hele denne sesongen her, og jeg er målegutt og ekstremt stolt over å kunne representere klubben her i mange år fremover. Jo, men det har det vært sånn nesten alltid når jeg har vært hjemme her, så det er sånn det skal være, og det er fantastisk, og vi blir jo flere og flere fra Molde som spiller her, så det er klart at vi har jo supporterer i alle i slekta, alle sammen er supporterer, så det håper de er ekstra glad i dag, og så skal vi fortsette nå fremover og prøve å vinne flest mulig kamper, så ja, som vi sier, det her er spennende tider. Jeg har bidratt ganske bra i år også, så jeg håper at det blir fortsettelsen, og håper å lære opp de yngre guttene så de blir bra nok til å spille her. Vi som er eldre, vi får mye energi av de yngre som hjelper oss, og vi prøver å sparke dem ned, og de kommer med, de har ingen fear, som vi kaller det, at de er uredde og alt sånt der, og så forteller vi dem når de går ut av at vi passer på at de oppfører seg, og hjelper dem til å bli skikkelige mannfolk. Jeg laget har hatt en helt utrolig sesong, og startet med cupgull mot Bodø på Ullevål. Det er sånne kvelder og dager vi vil ha flere av, og det er derfor jeg også har lyst til å fortsette her, fordi at vi har lyst til å vinne flere troféer.